Hei verden. Hei verden. Takk stemme. Ok, så det her er andre skoledag i rustida. Ja. Og nå har vi mattetime. Og det som greier med skolen er at vi har tre matteklasser på den linja her. Og vi er sånn cirka 5-6 elever eller noe sånt her. Men i dag så er det bare jeg og Tobias som har møtt opp. Så ideen er at Tobias fikk en god idé da. Det er at vi kan ta en knute nå. Hva knute det er, Tobias? Jeg sitter i bokseren hele timen. Kun i bokseren, en hel skoletime? Ja. Altså, den sier jo ingenting om at det må være flere elever i klassen. Så... Vi har jo dokumentert. Ja. Så snakket vi med læreren, han ville ikke bli filmet, men han sa at hvis vi gjorde det, så skulle... Vi skulle få lov å gjøre det, så lenge vi faktisk jobbet, og faktisk leste matte. Får jeg lov å ha på meg sokker også? Nei, sokker skal ut vinduet. Oh boy, ok, så vi har funnet ut at vi kan hive ut vinduet. Hiv sko ut vinduet, så vi ikke... Intoxicate av verden, altså det er faktisk stor sjanse for å starte nuclear fallout, liksom. Ja, men det er deg, det er deg. Altså, hvis det kommer svart regn inn de neste par dagene, så er det ikke vår skyld. Nei. Ok, så nå skal det jobbes. Nå skal det jobbes. Ok, jeg tenker å dokumentere klokka, så vi har bevis til russestyret. Ja. Ok, så nå er klokka... 5:30. 5:30. 9. Og en time var i halvtime, eller 5:40? 45. 45, så da er vi ferdige... Ja, da er vi ferdige 10 på alle. Ja. Fantastisk. Nei, men da skal det jobbes, Tobias. Ta sånn flex superhelt merker ut. Nei, men vi må jobbe. Vi må finne en krit. Hva for krit det er? Skal se om vi finner krit. Fant krit, jo. Ja, nice. Krit is found, jo. Krit! Ja, dude, forresten, du må være vitne for den nå, ass. Mm. Full på skolen. Det er ikke noe annet vi kan gjøre i en time nå, da. Vi har ikke flere knutter vi må gjøre i løpet av en klassetime. Ikke det jeg kommer på? Fuck, vi må søke opp det her. I syskrinet til bestemor ligger det 2 blåde og 3 røde knapper. Måns trekker tilfeldig 1 knapp og ser hvilken farge den har. Uten å legge knappen tilbake trekker han tilfeldig 1 knapp til. Hva er sannsynligheten for at begge knappene er røde? Helvete. Det ga ikke mye mening for meg akkurat nå. Ok, skal vi se. Sannsynligheten for røde knapper. Tobias! Is that Tim? Is that Flors? Løp. Ok, gi meg din beste Superman. Du. Det er sånn, disse knutene er så rar. Det er sånn, sitte naken. Altså, det er sikkert noen av dem som faktisk klarer det. Hæ? Og så er det sikkert noen av dem... Altså, jeg tror ikke det er mange russer på den skolen her som faktisk tør å gjøre det her. Det, altså, jeg hadde gjort det her i klassen, liksom. Ja. Jentene hadde blitt med og sånt. Åh, baby. Kanskje de gjør det en annen time. Hvis du er jente, vis at du er balla. Ta det, Kea. Nei, dette var det. Det er ikke noe. Nei, men jobb, Tobias. Chopp. Faen, heller. Vi skal markere... Vi må skrive kalkulus. Vi må skrive kalkulus. Kalkulus. Da er det på 2 i minus første. Ok, A-min, A-5, A-4. Dude, det står gratis inngang på ryggen din, for å se! Nei, hold den der! Åh, så vakkert! Men jeg har forstått matte. Ja, ikke sant? Se så flink vi er! Se på det her! Hæ? Løst ut av skitt her? Ja. Det tok meg et par minutter. Ja. Det er nice. Det er nice. Men offisielt smart. Ja. Vi skal ødelegge den eksamen, sant, Tobias? Ja! Se på denne tavlen her! Dude, styr eksamen nakne. Dude! Vi har aldri jobbet så bra før, vi burde gjøre den naken. Ja, det funket. Motherfucker! Kanskje vi jobber bedre hvis vi tar oss boksen. Men, nå er klokka der. Må kle på oss. Klokka er der, ja. Det var 3 kvarter, litt over 3 kvarter, faktisk. Ja. Vi har gjort fucka masse skolearbeid. Ja. Mer enn vi nok en gang gjort. Jeg har til og med visket ut om tavla 3 ganger.
Det er helt kanon. Så da er det på tide å kle på seg igjen. Russe knute, velbestått. Velbestått. Lettest med juks i mandag. Ja, fy faen. Ja, det var i går da. Ah, ja, ja. Men mandag var lett. Ja. Stisk. Det er akkurat som vi liker det. 10 av 10, under 9. 10 av 10, under 9. Yeah, yeah. Wow, wow, party, party, party.